Ok, velkommen til Olav Alexander Norsk Gøyngavar. I dag skal vi spille med mine to andre søstre. Si hei, Astrid og Vera. Hei! Da skal vi spille Mario Chase. Vera, du er Mario. Vi skal prøve å catche, Vera. Ja, så kan Vera starte. Her er Astrid, som er den rosa, og jeg er den blå. Og jeg er denne. Ja. Da starter vi. Og Vera begynner å løpe. Og så skal vi prøve å ta Vera. Vi kan sette meterne. Vi ser det under. Åh, jeg er dronning. Åh, ja, jeg er så søt. Nei, det går ikke. Det er så vanskelig spill. Ja. Jeg står til spillerne. Nei. Nå kan jeg gå foran. Jeg skal ta det. Det er ikke to kasting. En bak. Kom igjen! Astrid, Astrid, du må passe på stjernen. Åja. Ok, dette er et spill som går ut på at Sonja skal prøve å drepe Vera og og når Vera er stjernen, da kan hun ta oss. Uten at vi kan ta henne. Da er hun udødelig. Men jeg snakker fortsatt å følge til henne, siden når hennes stjerne går slutt, da går man til. Ja, det er Vera. Vi sender stjernene ut. Vi ser masse kungen også. Vera, kan du ta på facecam? Ja. Det er Vera. Så vi har Vera. Si hei. Halleluja! Å, kanskje du er på kongeplassen, ja. Eller det er prinsessen. Altså, det er kongen. Hvordan er jeg igjen, da? Jeg vet ikke. Jeg ser ikke Vera. Jeg vet ikke om jeg kommer igjen. Jeg kan sjekke litt i midten, jeg. Man kan bruke midten som et lite kompass, da. Jeg sjekker litt her. Hei, det går ikke at du kommer opp! Å nei, nå kommer jeg på rød! Ok, da. Du liker i hvert fall ikke på rød. Nei, gå bort! Sånn. Ok, det går ikke så jævlig bra for oss, og vi snakker litt lite. Ja, men... Det er litt dumt, vi må prøve å snakke litt mer. Vera, kan du prøve å snakke litt mer? Ja vel, Hjelp! Nei, der er det! Jeg er fanget! Nei, jeg er fanget, faktisk! Jeg er fanget! Astrid, kom! Ja, men... Hvor er du? Hjelp! Grønn, du er på grønn. Hjelpes meg? Sånn, og så går jeg på grønn. Astrid, kom da! Jeg holder på! Nå er det ikke du er på grønn der. Jeg klarer ikke å styre så vanskelig. Vera, da skal jeg være. Ja, det kan jeg. Vi kan se på videoen. Ja, det er gøy. Ok, først så løp Vera. Først så løp Vera. Hun løp på noen broer. Stelte seg på vanlig plass. Ja, det er jeg måtte på. Og så da løpte hun at hun var sånn dronning. Og da visste jeg hvor hun var. Og så, ja, jeg så henne snu, så da fulgte jeg opp. Jeg fulgte etter, sånn som man skal gjøre. Astrid, jeg er jo bare 3 år, så jeg er ikke sånn proff. Og da ble jeg faktisk sånn. Nei, jeg er 5 år! Hvor gammel er min lille søster? Jeg er 5 år! Jeg vet at hun er 5 år, ja. Da ble faktisk jeg fanget. Du var ikke fanget, Vera. Da løpte jeg. Og der, jeg prøvde å gå til kongeplassen. Eller dronningeplassen. Og jeg prøvde å gå til Olav. Da skal jeg playa Vera, og så skal jeg være. Da skal vi starte. Nei, Astrid! Ja, hva er det? Jeg blir ikke det tykker. Jeg er litt smart, jeg. Jeg er bare smart, jeg.
Snakke, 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 snakke. Jeg tror ikke at denne kommer til å se meg. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32
Hei, det må gå jo da! Gå, ja. Gå, ja. Jeg tar den. La meg se. Hvor er han? Altså, du må komme hit. Altså, kom hit. Jeg prøver, men det er så vanskelig, Vera. Det er bare jeg som er litt tøff og prøver å ta stjerne. Au, det er vondt jeg vet. Ok, jeg var ganske pro på grønn. Ja. Jeg visste ikke det var, så jeg bare var ute og bare så meg ut. Og så viste du deg på kamera, så... Så jeg kunne jo se, og der trodde jo... Jeg prøver det. Prøvde jeg til stjerne. Ja, det var ganske pro da. Det var veldig bra, da. Bro, bro, ok, dere, kjøre! Spill Nintendo Land. Jeg vet. Det er kjempekult. Hei, hei. Ja, jeg vet det, ja. Ok, Astrid, vil du også spille? Eller skal vi slutte? Kan vi ikke spille Mario Kart? Nei. Hei! Jeg tror ikke kjenner vi på kjøpet, ja, vi dyr og ordner det. Bare Astrid, vil du spille, eller skal vi slutte videoen? Ok, Astrid, vil du spille, eller vil du fortsette videoen? Eller slutte videoen? Fortsette. Så bra, Astrid! Da skal vi stelle opp kamera igjen. Ja. Sånn da, da skal... Aslan. Spille mer! Hvorfor skal vi spille dette spillet hele tiden? Ja, jeg vil holde på bare... Sånn! Da kan du sitte og blokke. Ok. Astrid, du skal... Hold da. Ole, nå er jeg! Nå er jeg! Ja, den der! Er Astrid pro, eller ikke? Jeg har fikset på kameraet her. Vi har rekket i 8 minutter. Men det følger med på kanalen min, da. Jeg har spilt masse andre spil på ditt øvla. Nå er jeg syk. Nå er det også. Og jeg ser Astrid! Takk for at dere så på!